Wave Lightning Z5. Wave Lightning har vært en favoritt blant håndballspillere i mange år nå. På spesielt damesiden så ser vi at dette er en favoritt. Skoen er veldig lav på vekt, men har samtidig en god demping. Og det er derfor svært mange velger denne skoen her. Nytt på denne modellen her er at det har fått en helt ny overdel, og her selvfølgelig med sømløs overdel med kraftige stropper som gjør at sidebevegelser fungerer godt i denne skoen her. På hele partiet så er det godt med dempingsålmateriale som gjør at det tåler all den belastningen du har inne på håndballbanen. Sensor point som griper godt og sikrer grep. Og så har du en forfot med den velkjente XG-gummiblandingen til Mizuno som gjør at du sikrer det gode grepet. Og de fleste håndballspillere er jo på forfot, setter fintene der og trenger grepet på forfoten.